Da har du ikke spilt fotballkamp mot noen som du kjenner, og en topp å score mål for deg. Vi ble ikke leie seg da. Jo. Hei, jeg heter Tor André Flo, og velkommen til Tor André Flos fotballskole. Her vil jeg lære deg og vise deg alle trikser om hvordan du skal unngå å score mål, uten at noen legger merke til det, slik at de kan bli sure på deg. Gratis-trikset. Før hver kamp må du undersøke baneforholdet foran mål. Hvis du ikke finner deg en gresstyps eller grop, så må du lage en sjøl. Sjå på det. Veldig troverdig. Skjeggetrikset. Løsne strikken i shortsen. Løp med ballen. Shortsen sklir lenger og lenger ned. Men pass på at du ikke løsner strikken for mye, for plutselig så kan du se helt heim. Tor André Flos fotballskole. Løp på deg. Ikke noen som er leit en god.